Allume, allume, highlight. Yep, ok, nice.
On a dark desert highway, cool wind in my head, warm smell of caliches rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. There she stood in the doorway, I heard a mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up the candle and she showed me the way. There were voices down the corridor, I thought I heard them say, welcome to the Hotel California, such a lovely place, such a lovely place. There's plenty of room at the Hotel California, is definitely twisted. She's got the Mercedes Benz, she's got a lot of pretty, pretty boys that she calls friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called up the captain, please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And still those voices are calling from far, far away. They wake you up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California, such a lovely place, such a lovely face. Living it up at the Hotel California, what a nice surprise. Bring your alibis. Mirrors on the ceiling, pink champagne on ice. She said, we are all just prisoners here of our own device. In the master's chamber, they gather for the feast. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Last thing I remember, I was running for the door. I had to find that passage back to the place I was before. Relax, said the night man, we are programmed to receive. And you can check out any time you like, but you can never leave. On the ceiling, pink champagne on ice. She said, you're all just prisoners. I can't do this, you're grabbing your crotch. Like, it's gonna fall. I know, I get it. I can't. In the master's chamber. Thank you.
I spent my whole life looking for species of animals. But today, I'm looking for something quite different. My name is Derek Attenborough, and now I'm in Norway, trying to find the festival called Levmed. I heard it's a lot of fun on this festival, so I figured I'd try to get there. But first, I have to find out a bit about the festival. What a lovely place. Hello. I now find myself on Levanger Vegas, trying to find out what this festival is all about. Well, hello. Here we have two young animals, or commonly referred to as humans. They're really fascinating. They're taking pictures in their own way. Well, they're from the Educational Line Media and Communication. Well, this is not the place I wanted to go. I want to find the festival. I do not know where it is or when it is. So let's move on with our journey. Hello. How are you doing? Well, here we have a young girl working on her media project, I suppose. And I still don't know where or when the media festival is taking place. Do you have any idea where or when the media festival is taking place? Well, that's unfortunate. Then we have to move on with our journey once again. Oh, blimey. Here we have a whole bunch of animals who may be able to tell me where or when the festival is taking place. Excuse me, do anyone in here have any idea where or when the festival, the Levmed Festival, is taking place? What about you, young man? If you find the host, they can tell you. Well, all right then. I'll move on with my journey. Try to find these hosts you're talking about. Goodbye. Is this the festival? Oh, indeed it is. Well, I'm sorry if I'm interrupting, but I don't really care. But how amazing to see so many Homo sapiens, or more commonly referred to as human beings, in one place. But did you know that human life may have actually come from solar? Hello. Really? I'm in the middle of something here. Really? All right. Well, I'll go there once. But goodbye. Well, I'm really sorry. I have to go. This really rare species of birds have been discovered in this area around here, so I just have to go. The Latin name is Passer domesticus, or more commonly referred to in Norway as gråspurv. Hjertelig velkommen til Levmed-festivalen 2017. Jeg heter Isak. Og jeg heter Ørjan.
I kveld skal dere få se noe gjennom høydepunktene av året her på media. Og forhåpentligvis få et lite innblikk I hvordan kvalene våre ser. I kveld så har vi hele 12 priser å dele ut. Kategorien vi skal ha gjennom I kveld årets musikk. Årets kortfilm. Årets musikkvideo. Film åpen klasse. Årets filmskaper. Årets plakat. Design åpen klasse. Årets designer. Årets bilde. Årets bildeserie. Årets effektbilde. Årets fotograf. Og helt til slutt, publikumsprisen. Og nytt for året så vi faktisk live på YouTube. Takket være vår fantastiske tekniske gruppe som har jobbet I flere dager for å få det til. Så en liten applaus for dem. Vi viser bidragene I to deler. Starter med film, og så design og foto, og så prisutdelingen helt til slutt. Om cirka en time etter filmvisningen så det en pause på 10 minutter, der det muligheter for å fylle på med drikke utenfor her. Og etter pausen går vi rett til visningen på design og foto. Juryen vår har sittet I flere timer og diskutert, kranglet og bedømt produktene vi straks skal få se. Men I tillegg så har vi kanskje den jæveste prisen her I kveld, og det nemlig publikumsprisen. Mer informasjon om den skal dere få senere I programmet. Men ha det I bakhøvet mens vi ser bidragene. Da tror jeg det på tide at vi får se filmbidragene til medieelevene på Levanger. Snurr film! This isn't right. This is not the book I'm looking for. It's my book. You can borrow this book at the hospital library. Best goddamn iced tea in the world. I came here to drink iced tea and read a book. And I'm all out of iced tea. Ja, jeg husker skjorta. Da satte vi på at det endelig får arbeid en gang igjen. Ja, vi satte på at det blir greit en gang igjen.
Hallo? Se i postkassa. Hvem jeg snakker med? Se i postkassa. Ved sentralbanestasjon. Dør 13 sekunder. Som ekstra motivasjon. Eva! Eva, er du den? Ok, da er jeg her med fyrtida. Ha det bra. Det var 17 sekunder. Gå til bakeriet og sett deg at med et bord. En kandidat, og det vil si at det er din. Eva, går det bra med deg? Beklager, Led, men du mislyktes. Mislyktes? Med hva? Fortell meg at alt bare var tull. Tull var neppe. Vi ville se om du kunne arbeide for oss. Men det gikk dessverre ikke sånn som vi hadde tenkt oss. Du ga opp. Det kan vi ikke godta. Takk for innsatsen. Your head will collapse 'cause there's nothing.
faen av Daniel. Jævla idiot. Ro deg, Daniel. Har du sett hvor fin Rebecca har blitt? Har en sunn på oss. Thank you.
beklager for i går, men du må vite at det ikke var meg. Jeg sikker på at Christian puttet noe I drikken min. Etter det dro han meg opp I skogen og slo meg ned. Jeg rimelig sikker på at det på grunn av det han gjorde. Prøv fjellerøten å spise det opp, eller selv? Det lukta sikkert blaut flugget, tror jeg. Fuck, selv du og Mørkli tenker ikke hvor mye til å ødelegge stemningen, selv. Jeg dro den et par hakk da, Roger. Kom hit, selv, og forklare oss hva som har skjedd. Jeg satt for meg selv, at med bålet og fesket. Jeg hadde et par finne napp også, faktisk. Men så begynte jeg å høre lyder. Forskjellige lyder. Og de kom nærmere. Og nærmere. Og nærmere. Det jo ikke nytt at du hører lyder da, Kjell. Det vet du like godt som meg. Som fra da vi var I lag. Det jo bare noe å innbilde deg. Det ikke noe farlig. Det går bra. Ta en øl. Nei, men jeg synes det fortsatt lukter litt. Jeg ble utflugget ut av deg, Kjell. Nei faen, jeg glemte å ta fiskstongene på isen. Kan hende jo ikke mye fisk på. Jeg kan steke hente, jeg. Jeg har bare gått og litt luft. Ja, god tur. Jeg sikker på at det så lurt, Akim. Kan jo heller bare hente den I morgen, når det lyst ut. Nista, det ikke så langt, og så jeg ikke mørskredd. Nei, husk å ha smelt igjen døra etter deg, da. Nei, der den. Du, skal vi ha oss en drap? When we were young, we had it all. If you're looking for love, go. Hvor ble han Kim da? Hun rotet seg bort nå. Amanda? Kom hit litt. Hva faen? Hva skjedde med lyset?
Kan du si oss hva som har skjedd? Ja, vi hadde jo håpet opp da. Det så ut som det kunne gå bra. I starten var jo helt perfekt. Jeg trodde jo på dem. Spesielt Christian. Og han sa at han var flink. Åh, nei, jeg trodde for sent. Shot 5, take 9. Helvete. Scene 5. Skal jeg ha lyden til det? Ja. Altså, jeg aner ikke hva jeg gjorde på meg. Jeg skulle være med på sånn 3-timers lydkurs for et par måneder siden. Men jeg gikk etter det første kvarteret. Og gjemte meg på dass. Han er skuespilleren, ja. Han var ikke flink, eller? Men jeg var målet han helt opp i trynet mitt. Kamera går. Du er veien min, Kristian. Kristian, kan du skjerpe deg? Da skulle jo faen bare stå her. Hva med han Jørgen, da? Jørgen? Hvem var det? Du ansatte jo han, da. Og han, ja. Han som aldri kom. Eirøgner? Jeg har en kamera, han, ja. Han liker trivelig, han. Skikkelig arbeider. Jeg tror han har ADHD, da. Ja, for fuck's sake! Kamera går. Legg fra! Jeg hater deg, Christian! Oi! Han ble jo fort sint, ja. Og det gikk jo ut av landet, han. Han reisekjøren var jo ikke så verst. Hvor er BA? På DAS, tror jeg. Kanskje litt mye stress til en underveis, da. Kamera, gav! Nei, du! La meg bare! Be igjen! Jeg tar rumpet! Nei! Fuck deg! Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid.
No thank you is what I should have said. I should be in bed, but temptations of trouble on my tongue, troubles yet to come. One sip, bad for me. One hit, bad for me. One kiss, bad for me. But I give in so easily, and no thank you is how it should have gone. I should stay strong. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I'm designed just trying to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to, didn't even know. Or wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. We run.
kissed her on the cheek, said peace. Each and every week, no sleep, just dream states. Far fantasies, far-fetched catches, stretching the galaxies. I asked her if she liked the pasture, where flowers bloom under grass skirts, candlelit cancer sticks, casual cannabis. Can the bliss be so simple? Sanitized samples that vandalize vandals. Caught them on the beach, eating peaches, rocking sandals. Passing pamphlets, pleasant pastor. And yo, I asked her if she liked the pasture, sunbathed and pampered. Of course she declined, lying yes, like a lioness. Jeg satt og koset meg med kaffen min og avis her om dagen. Da leste han opp til skrekkelig fra Trøndelagens stand. En gammel hjem i byen som hadde så fryktelig mye gjeld, at gamlingene måtte legge seg alt for tidlig uten stell. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Det da ingen som glad i å bli dirigert. De blir da liggende bare der og være irritert. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Når dem som styrer her i landet her kan sitte og si at det ikke noe dem kan gjøre med at dem er fryktelig lei. At dem kan lette en gammel stakker ligge og råtte den i seng. Og så setter dem der og bader seg i olje og peng. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Det da ingen som glad i å bli dirigert. Dem blir da liggende bare der og være irritert. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Det må da gå an å se verdien i å prioritere, sånn at et gammelt lite menneske kan få det litt bedre. Vi er da mennesker med følelser og tanker og sorg, mens politikere, de setter på verne om sin borg. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Det da ingen som glad i å bli dirigert. De blir da liggende bare der og være irritert. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Det da ingen som glad i å bli dirigert. De blir da liggende bare der og være irritert. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Det da ingen som glad i å bli dirigert. De blir da liggende bare der og være irritert. Jeg blir forbannet når jeg hører dere. Ooh.
searching for a trail to follow again. Take me back to the night we met. Then that I can't tell myself what the hell I'm supposed to do. And then I can't tell myself not to ride along with you. I hate all and then most of you, some and now none of you. Take me back.
er du på med? Jeg ønsker meg veglista til hverdagen. I dag så skal jeg gjøre football challenges, eller da fotballutfordringer, skal jeg snakke norsk. Det har vært litt kjedelig om jeg gjort det alene, så jeg tok med broren min. I dag skal jeg gjøre tre challenger. En av dem, crossbow challenge. Hva er det? Det er, du skal treffe tvala. Første mann til å treffe tvala, vi. Så enkelt er det. Let's go. Skal forsøke. Så enkelt er det. Så enkelt er det. Du trenger ikke å eksperimentere for å lage god fisk. Velg Marine Harvest.
Lærer og hva det? Og så får vi alle leks. Og det beste er at vi starter klokka 10. Og så får vi jo gratis mat på Kiwi da. Neida, det er ikke sånn det. Men Medie tilbyr en unik vet- og studiekompetanse der vi jobber både praktisk og teoretisk med ting som interesserer deg. Vi er den nye Medie, og vi trenger deg. Thank you.
En, take 2. Vi ville hatt deg. Vi har taco fredag. Vi heller Warner Brothers våken i natta. Vi har det beste huset. Vi tenner våre lykter. Vi har sjefen på Kiwi som bitchen vår. Vi gidder ikke. Nei da. Vi er Levanger Media. Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? I didn't mean to do that. Please, continue. You were saying something about best intentions. What's the matter? Oh, you were finished. Oh, well, allow me to retort. What does Marcellus Wallace look like? What? What country are you from? What? What? What ain't no country I ever heard of? They speak English and what? What? English, motherfucker! Do you speak it? Yes! Then you know what I'm saying. Yes. Describe what Marcellus Wallace looks like. What? Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more goddamn time. He's black. Go on. He's bald. Does he look like a bitch? What? Does he look like a bitch? No! Then why you try to fuck him like a bitch, Brett? He didn't. Yes, you did. Yes, you did, Brett. You tried to fuck him. And Marcellus Wallace don't like to be fucked by anybody except Mrs. Wallace. You read the Bible, Brett? Yes. Well, there's this passage I got memorized. Sort of fits this occasion. Ezekiel 25:17. The path of the righteous man is beset on all sides by the inequities of the selfish and the tyranny of evil men. Blessed is he who in the name of charity and goodwill shepherds the weak through the valley of darkness, for he is truly his brother's keeper and the finder of lost children. And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Yeah. Ja, det vel ikke alltid at teknikken funker som den skal, men vi får håpe den holder seg videre. Den har levd sitt eget liv I hele dag. Ja. Ja, som dere ser, så lages det veldig mye forskjellig rart på media. Men det jo så klart, jeg synes det årets mediekull har laget veldig mye bra, og vi veldig stolt over det som meldt på hele dag. Mm. Vi skal straks ta en 10-minutters pause. Jeg tror mange har lyst på pause. Men først vil jeg informere litt om publikumsprisen. De som blir nominert til publikumsprisen de som vinner I hver sin kategori. Men da unntatt årets filmskaper, årets fotograf og årets designer. Etter at hovedutdelingen ferdig, så blir stemmingen for publikumsprisen åpnet. Og det kommer opp en link på skjermen dere bare går inn på og stemmer på nummeret dere vil. Det noen spørsmål I forhold til publikumsprisen? Kanskje litt vanskelig å se hvis noen rekker opp hånda, men... Nei, men det var det jeg håpet på, så det egentlig helt greit. Ja. Da tar vi 10 minutter pause.
Gir du lyd? Nei. Nei. Nei, vi skal ikke si så veldig mye, men vi setter rett i gang på visningen av design og bilder. Det har kommet inn veldig mye kreativt og veldig mye fine produkt. Og den ikke like lang som filmreel, så bare slapp av. Ja, snur. Film. Thank you.
guess you feel you'll always be. Chances are you want, Barry? What do you want? You want the moon? Just say the word and I'll throw a lasso around and pull it down. Yeah. Thank you.
Nu igjen? Hvordan det egentlig går hele tiden? Jeg vet ikke. Vi går og sjekker. Ja. Spent? Nei, jeg redd også. Jeg redder meg så jævla bra. Hvordan var det? Alt er litt. Alt er litt. Skal vi gjøre en dag? Ja. Ok. Jeg redder deg. Hva sier du da? Du bare tar det i munnen, og så drar du det langt ned på lungene. Det er en av dem sitt. Nei, nei, nei. Faen, de helper på det. Det er trutt i hvert fall. Gjør det lag i hvert fall da. Gjør det da. Hjerten til tre, og så er det da. Åpne nå. En, to. Hei, doktor kommer på besøk, ja. Klarer jeg ikke en selke til noen? Åh, lær. Hei. Jeg er dobbelt.
Hei. Er det dere som kommer på besøk, ja? Eller ser dere ikke nok? Faen! Ja, vi har egentlig en plan om å følge opp Espen og Ben. Vi skulle synge på Helium og spille gitar. Og så har vi lydprøver i går. Og min makker, som nå ikke er her, holdt på å datte om over tastene alt på Lavanger. Så vi måtte dessverre droppe den ideen. Men selv om det ikke er så alt for langt til sykehuset, så går vi heller rett over på prisutdelingen. Og da starter vi med kveldens første pris, nemlig årets kortfilm. And the nominees for short film of the year is 80s film, El Candidato, and The Creation of Failure. Juryens begrunnelse er at årets kortfilm er original og humoristisk. Den viser god bruk av sjanger. Komposisjon og kløpping er godt gjort, og musikkbruken fungerer godt. Filmen er kreativ og en nyskapende løsning på et mislykket filmprosjekt. Prisen går til The Creation of Failure. And the nominees for Best Music Video is Isak Eide, Isak Kvello, Joachim Molde, Cecilia Bjerkeseth og Sigve Bremer Meidal. Juryen sier, med godt samarbeid mellom bilde og lyd og en god rytme som gjør det harmonisk, og med en ryddig bruk av effekter gjør at vinneren av årets musikkvideo er Isak E. And the nominees for Best Film in Open Class is Approaching the Unknown, Pulp Fiction, and Breaking. Med et budskap som fremstilles ved humor og sterk teknisk beherskelse, gir vinneren oss en film som underholder godt. Det er ingenting å si på det tekniske, lyd og bilde samspiller godt, og klipperytmen er god. Vinneren av Open Klasse er Breaking.mp4. The nominees for Best Filmmaker of the Year is Joachim Molde, Isak Kvello og Sigve Bremer Meidal. Skaper. Det viser flotte egenskaper innenfor en
Vi innenfor et filmteknisk fagområde. Det høy kvalitet og god evne til å løse oppgaver. Prisen til årets filmskaper går til Sigve. And the nominees for best poster is Håkon Skaufel, Ida Marie Duvseth og Sara Kristine Fjertsås. Årets plakat er kreativ og interessant å se på. Bruken av verkemidler viser forståelse for faget. Med en plakat som skjeler seg ut, går årets plakat til Håkon i 3MK. Da tar han selv! And the nominees for best design in the open class is Ronja Sisselvold, Simon Larsen og Tora Mæle. Vinneren har et bra design som harmonerer godt sammen. Motiv og fargevalg vekker konnotasjon hos juryen. Prisen i åpen klasse til design går til Tora. The nominees for Designer of the Year is Simon Larsen, Martine Brixen and Anders Håkerhus. Alle de nominerte viser god beherskelse over teknikken og uttrykksmåter innen design. Men vinneren skjeler seg ut med en særegen stil og overgår de andre i kvantitet og gjennomgående kvalitet. Prisen av årets designer går til Simon. And the nominees for Best Photography is Amalie Rønning, Sigve Bedin, Sofia Sandvik, Anne Ringstad, Sigve Bremer Meidal og Sigve Hofstad. Med over 70 bilder innlevert fikk juryen en vanskelig jobb med å velge årets bilde. Men vinneren har levert et bilde som er unikt og viser god kunnskap om kamerabruk. Det er et unikt bilde med bra utsnitt og farger. Det har et filmatisk preg og viser personlighet. Vinneren er Sigve Hofstad. The nominees for Best Series of Pictures of the Year is Joachim Molde, Martine Brixen and Karianne Nyborg. Årets effektbilde... Nei, skal vi se. Nå var det noe feil da. Da går vi rett over på neste i stand. Bildeserie. Det stemmer ut. Hardt med vekka til å forberede alt, vet du. Kategorien bildeserie har mange forskjellige uttrykk. Vinneren strekker seg ut fra de andre ved å bruke en enkel kamerateknikk på et visuelt imponerende måte. Det er en unik bildeserie som tar seieren, og prisen går til Joachim Molde.
The nominees for the photographer of the year is Martine Brigsen, Sara Kristine Lorentine, and Mariel Langva. Juryen var ut etter både tekniske egenskaper og evnen til å bygge opp en bra komposisjon I bildet. Og vinneren viser en god beherskelse av kamerateknikk, kreativitet og unike sluttprodukt. Årets fotograf går til Martine Brigsen. Og et perfekt valg av farger som vekker konnotasjoner og følelser I bildet. Effekten bruker et godt balansert. Effektbruken godt balansert og gir en bedre helhet av bildet. Prisen for årets effekt går til han som ikke tror jeg var nominert engang, Harald Sæter. Hei. Gratulerer. Da vi tom for priser, da. Ja, den ingenting, skjønner jeg. Så vi tar en 5-minutters pause, der dere kan, hvis det snart kommer et bilde opp på skjermen, med en link, så bare ta frem telefonen og gå inn på linken, og trykk på det produktet dere har lyst til å stemme på, til publikumsprisen. Der, ja.
Vent snart. Ja. Hallo? Ja. Teknikken litt opp og ned, men det ett minutt igjen å stemme. Og så prøver vi så fort vi kan å få til å finne vinneren. Det tar ikke så lang tid. On a dark desert highway, cool wind in my head, warm smell of calitas rising up through the air. Up ahead in the distance I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. Ja, vi har fått kåret av vinneren. Han som har resultatet stod på arbeid på GameStop. Det ja. Nok om det. Men vinneren av publikumsprisen går til The Creation of Failure. Gratulerer. Etter litt barlått, så er jeg bare å ønske god sommer, selv om lærerne er så kjip om å sende oss på skolen på mandag. Ja, vi er i hvert fall ferdige for det her. God sommer!